En selverklært legende gjør comeback på Paradise Hotel. Se på dette. Ja, dere vet jo hvem jeg er. Jeg har vært med på sesong 12, og nå ble det en sesong til på meg. Jeg heter Even Kvam. Jeg er 22 år. Jeg var med i sesong 12. Så jeg har vært i Mexico ganske lenge. Og til vanlig så er jeg en livsnyter. Vi fikk jo en sånn liten briefing før vi skulle sjekke inn om at kanskje det var en som trakk vinnerloddet for å bli med på sesong 13. Og så tenkte jeg at nå må jeg bare steppe opp og vise hvem jeg er. Jeg har ikke sett en så hypet Paradise-deltaker på så kort tid før. Så jeg skrev historie, det vil jeg si. Jeg fikk jo en del hate i starten om at jeg var en liten sånn skuespiller og sånn. De begynte jo å kjenne meg utover i sesongen da. Og jeg ble jo bare mer og mer populær. Så jeg vant folket, men jeg vant ikke Paradise sesong 12. Vi får se i sesongen 13 da. Ja.